Å, oh, shit. Kevin! Det der var min feil. Kevin! Det der var min feil. Åh, oh, Kevin! You liability! Hopp! Ok. Kan jeg håpe jeg likte på den første en gang? Hopp! Hopp! Epp! Ja, det var det jeg sa. Epp! 1, 2, 3, liability. Hva skjer nå, dere? Åh! Det var just det. Åh! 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 Det var bad. Nei, faen! Ah! Det var dårlig gjort, Even. Det beste var at jeg sa helt opp til liability, og vet du, fy faen. Kevin, ikke gjør det. Vi må stå samlet. Det var faktisk ikke jeg som trøvla som denne gangen. Stå samlet, da! Åh, oh, opp da! Oh my god! Oi! Wow! Okay. I'm not even mad. Jeg står ikke på noe, jeg! Ok, la oss hoppe opp på den heisen her når den kommer. Ja, yeah, I'm not even mad. I'm not even mad. Jump. Reach for the bushes! Jeg kommer aldri til å redde deg, men... Jump for the... Okay. Reach for the bushes, boys! Faen det. Jeg vet ikke hva som er problemet, men jeg tror kanskje det er at vi hopper litt for tidlig, og så rygger vi tilbake igjen på grunn av at vi er redd for å falle. Så kanskje vi skal hoppe litt senere på den dansen. Neida. Bare se så prøver jeg nå. Åh! Oh. Åh, jeg glemte den. Oh. Og så kommer den nye veldig fort nå. Der! Oh. Se, det er jo nydelig, folkens! Dette er kjærpa! Det er fantastisk! Så gøy! Det er gøy! Yeah. Kevin, kjører meg kvalm. Åh, faen, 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 jeg drømte at vi falt inn fra en stund. Nei, jeg hoppet for tidlig, jeg hoppet for tidlig! Jeg drømte at jeg var en fakkel, og så begynte folk å løpe rundt meg og synge. Du drømte at du var en fakkel, kan du ha? Det var første gang jeg smakte fakkel. Ja, først, er det første gang jeg har aldri smakt før? 1, 2, 3, liability. Hopp! Hopp, fuck! Åh, hopp igjen! Hopp! Ok, dere. Nå har vi fokusert, ikke sant? Mhm. Veldig! Nei! Det der var faktisk veldig close. Ok. Sakte og rolig. Rolig og sakte. Hopp. Kom tilbake! Hvorfor hoppet du med en gang? Jeg sa rolig og sakte, faen! Åh, så går du rundt deg med fakel! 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 Så går du rundt deg med fakel! Søndag er torsdag, mandag! Kevin, skal ikke bare klikke hver gang det der skjer? Kevin bare... Nei, han bare... Åh, alt var bare en drøm. Jeg drømte at jeg var en fakkel. Ok, take it easy, boys. We're fine. The Fine Brothers. Ok, dere. Vi klarer å hoppe over den her nå. Liability! Oh, shit. Nesten liability. Oh, shit. Fucking hell! Hopp.
Ok, når vi kommer til de tre småklærne, så tar vi det sakte, ok? Jeg prøvde å si det, så jeg gidder ikke å si det igjen en gang. Even, du hopper med en gang, din bæsj! Det var ikke jeg en gang! Jo, det var det! Ikke nå! Vent! Ikke dra meg, Even! Kom hit, Even. En, to, hopp! Åh, fy faen. Helt på Even. En, to, tre, hopp. Nei, du må ikke si tre, da! Vi sier en, to, hopp! Ja, en, to, hopp. En, to, hopp. Ja, men for faen, da. Når du ser hvor dritt det er, da, når man sier en, to, hopp. En, to, hopp er mye bedre. Fort, du sa det jo fortere, da. En, ja. To, hopp. Sånn. En, to, hopp. Det er sånn en, to, hopp. En, to, hopp. Ellers så funker det bare å skrike hopp! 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 Jeg synes det funker jævlig bra. Hopp! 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 Alle sammen! Så godt! Nei, nå går vi. Excalibur! Etter hopp. Holy fuck, Kevin, jeg er både du og jeg. Ja, det. Hopp! Hopp. Hva faen skjedde det her? Det ble skapet to. Hva er dette for noe? Så går vi rundt om en statue. Ikke et checkpoint, jeg vet ikke. En statue med lys. Statue med lys. Å, ja, vi kan ikke gjøre det. Så går vi rundt om et alter. Alter, og vi kan ikke gjøre det, for settingen går gjennom. Wow, det var fonetisk riktig. Du, settingen går gjennom. Nei! Ta det! Ok, det går... Bare, ok, bare kom opp her. I'm tripping on chains, bro. Bare... Who fell? Okay. Who fell? Det var jeg. Jeg pleier ikke å falle. Ok. Hopp! Det var ikke så gjerne jeg ville landa. Hopp! Vi landa rett der hvor vi var. Hopp! Hopp! Åh, nei! Nope. Hopp! Hopp! Bob? Bob? Bob! Hvem er det som... Hvem er det som... Bob! Ok. Rolig, vent nå! Dere drar meg ned! Jeg står helt stille! Å, fuck! Vent da, vi bare henger litt sånn nå. Jeg skal Tomb Raider det. Vent da. Jeg skal Tomb Raider dette. Vi må komme oss tilbake. Nei! Stå stille da! Jo, men Kevin var inne på noe der. Rundt og rundt. Nei, da får ikke jeg gå rundt lenger. Ok! Oi, hjertelig velkommen tilbake til... Hva heter spillet igjen da? Nei, Chained Together. Ok, vent. Hei, hold kjeft. Hjertelig velkommen tilbake til Chained Together. Og nå skal vi prøve å ikke falle ned en gang til. Skal vi ikke det, Even? Ja. Ok, du må sakke litt ned, eller så... Ja, men nå går jeg veldig sakte, synes jeg. Ja, du er veldig langt foran meg. Det er det som er problemet. Du drar med alle, da blir jeg dratt mot, da. Hva skjer nå? Nå var det jeg som tatt det. Det var et uheld. Hallo, Daniel. Hallo. Rundt og rundt. Jeg vil virkelig ikke falle ned den veien igjen. Wow! Vet du hva? Jeg bare drar dere med meg. Gjør det. Jeg slenger dere litt rekte veier. At og frem, gutta. At og frem. Oi. Oi da. Jeg er oppe. Jeg er nede.
Ah. Okay. Det blir verre for den bevegelsen jo mer vi beveger oss. Å, for faen. Jeg hater det. Dere bare rister der opp. Ja, nå har vi dem skikkelig på draget her. Fy faen. Problemet er at vi kommer nesten til et hjørne, så blir det så jævlig vanskelig. Og så drar vi på dem. Tenk at vi startet helt her nede, Scott. Nå er vi her. Nå er vi her oppe. Start from the bottom now we're here. Start from the bottom now the whole team here. Start fra bunnen, og nå er vi her. I love you here from bunnen. Nå har jeg kjettingen rundt den der stubben, da. Nei, jeg må bruke av det, så blir jeg veldig støkk. Da skal jeg se om jeg klarer å klatre opp. Ja, jeg har også prøvd på det, egentlig. Bare prøv å dra meg så mye du kan. Der, ja. Den har jeg også hørt før. Bare prøv å dra meg så mye du kan. Ok, we did it! Vann! Vil du si veien, Scott, eller skal vi bare la dem gjette? Vi lar dem gjette. Okay. Even kan få gjette. Ikke denne veien. Men vet du hva, siden jeg har lyst til å falle ned den der dritten litt før checkpointet, så sier jeg fra nå at... Faen da, Scott. Sitte fast! Hjelp. Så sier jeg fra nå at det er lurt å være helt på toppen der, sånn, i stedet for å legge ned. Neida! Det er en snarvei der nede, Kevin. Du vet det. Nei, da blir vi sluke ut, så godt du heter. Vi bare kan at dem skal vite om den hemmelige snarvei. Her. Så fantastisk. Her var det. Her var det riktig. Svøm over, please. Så går vi rundt om med dette eller annet. Noe med dette eller annet. Et eller annet. Mandag, en søndag, torsdag. Akupunktur. Hva er det her for noe? Backpoint. Hopp! Nei. Rolig alle sammen! Alle sammen nå! Syng med! Er det her vi skal hoppe ned? Ja, det er jo det. Hvis ikke det. Ok. Er du forklaret, Scott? Vi må henge på hver side hvis vi skal bruke den som zipline, basically. Ok, så basically så må du og Even være på samme side, og meg og Daniel på samme side. Ok, da går vi her da. Sint Even og det står her. Ja. Så, ok, klare? 1, 2, 3. Ja, faen, jeg blir datt opp sånn. Wee! Faen, jeg blir datt opp, eller? Faen. It's fine. Faen! Ikke gammel det på, trampolina, da! Gå på de hjørne, for fuck sake! Ok. Nå, hopp! Ok, jeg var ikke klar. Vi klarer det. Gå på hjørne. Nei. Ok, gjør det. Nei! Slutt! Ok, sånn. Hopp! Jeg var ikke klar i det hele tatt. Hopp! Du var klar nok. Jeg er foran! Er du foran så heller? Jeg vil være foran. Hopp. Denne dama har dårlig tid! Hopp! Det var ikke et mannlig hyll, det var... Jeg mener... Det er sånn menn skal hyle. Løp! Hopp. Hopp. Oh no! Ikke løp. Her!
må være forsiktig. Hæ? Okay, når den er på midten, så... Nå er det hopp! Nei. Jeg skulle akkurat spørre om jeg kunne ta meg en liten slurk. Og en snus. Vent litt. Snus, brus, brus. Ja, skal vi røyke her oppe? Jeg driver bare klo på deg, Scott. Eller hekle. Hei, det er high ground, det er high ground boksen min fra Baldur's Gate. Nei, vi driver og crafter, Scott. Ja. Nå crafter vi masse kjøtting. Det er det jeg pleier å kalle onani, crafting. Ok, klar, ferdig, gå. Stopp. Kom ned. Kom ned hit. Ok. Ok, er dere klare når den... Nå. Hopp. Nice. Hopp. Ah, krakk! Her kan vi sitte. Åh, her kommer det fucka dere, ass. Hopp. Ja, da er jo Mirror's Edge. Jeg skal ha 2 cheeseburgere. 13 milkshake, og 40 nuggets. Åh. Nei, sånn fucker deg. Denne her kommer vi til å fucka på. Nei, da vi er elite gamers. Nei, da vi er elite gamers! Ja, jeg trodde jeg klarte det. Vi er elite gamers. Jeg presset R, så kom det jo. Åja, kult. Det er jo hjelpsomt. Det er hjelpsomt. Sånn. Så går vi rundt om... Nei, faen. Nei, jeg vet ikke at R gjorde det, skjønner du. Gå med en gang. Det var bare en drøm. All sammen. Go. Vi er elite gamers. Jump. Du må si det med litt mer innlevelse. Go! Ja. Det er sånn du må skrike. Det gjorde litt vondt. Au. Jeg fikk litt vondt. Menn sier aldri au, for dem har aldri vondt. Jeg fikk litt vondt i hemoroidene mine. Den har jeg følt før. Røm. Faen, nå falt jeg bare uten å segle opp. Stein! Stein! Den der var faktisk bilfeil, men det var fordi at Karakeren ville ikke hoppe. Karakeren ville ikke hoppe. Skyld på deg, Kevin. Jeg trykker space på den. Ja, da. Du er dårlig joystick. Er klar? Jeg kjøpte kontrollen på TV-en. Ok. Det var min feil. Bare trykk respawn med en gang. Det var bare en fæl drøm. Vi er på togstasjonen igjen. Dette er akkurat som Mjøndalsstasjonen ser ut. Og nå hopper vi over til Olsen på hjørnet. Løp. Oi! Ok. Ok, klar. Nå. Hvorfor gikk dere nå? Hei! Mål! I hate this fucking place.
Da skal du. Kjøper du. Nå var vi litt for kokke. Stein! Ja, det var vi. Hvor er vi nå? Vi her! Herregud. Dere vet jo det. Dere har lest det i Bibelen at i helvete så er det masse parkour. Ja, det står i Bibelen. Mad skills, bro. Mad skills, bro. Det var en måte du kan komme deg for helvete, og det er parkour. Oh my god, no! No! Man kan jo ikke bare henge på hver side og gå bortover, da. Egentlig? Egentlig? Ikke bruk noe counter her, for det funker ikke her sånn. Her må vi gjøre det real time. Ja. Når den kommer mot oss, den andre der, så går vi. Den her? Den her nå. Hva skjer nå? Det funket kjempebra, Daniel. Ja, men vi gikk jo ikke samtidig engang. Altså, det er noen som går etter, og du slenter det. Nei, det var egentlig på grunn av at den er ikke den du burde gå på. Du burde gå på den som kommer nærmest. Så det var du som stoppet for meg, det går for meg når jeg vil. Men Kevin, da kan du like så gjerne bare gå med de andre da, i stedet for å stå stille. Jeg sto ikke stille. Hvorfor hoppet dere med en gang nå, da? Fordi... Vi har hastverk. You forgot the basics of teamwork. Ok. Ja, jeg skjønner hva du mener. Nå! Nei! Ok, ikke bare! Du må høre etter, Even. Det var den andre vi må gå på. Ok. Jeg bare hørte nå, jeg tenkte ikke over hvem som sa det. Når den til høyre er nærmest, da går man. Når den kommer mot deg. Ok. Det var jo det den gjorde da, men ok. Nei, du gikk når den til venstre kom. Den går ikke like langt bak. Og... Okay. Dere hoppet for langt. Det er verre når to stykker er på en side. Yep. Do something! Drar du, Kevin? Ja, han drar så faen han. Jeg vet ikke hvem vi vil ha tråd. Stein! Stein. Ok. Hopper jeg der, da? Hopper jeg der? Henger ut for der, da. Ser du den til høyre, Even, når den er nærmest? Ja, jeg skjønte det! Ja. Og løp. Nå. Hæ? Hva er det dere driver med? Men jeg tror... Kan du forskjell på høyre og venstre, Daniel? Når den til høyre kommer mot oss, må vi gå. Ikke når den til venstre jeg kommer mot oss. Jeg lurer på om vi ser ting litt annerledes. Ja. Nå lurer jeg på om du kan forskjell på høyre og venstre. Det kan jeg, faen. Jeg lærte det når jeg var 3 år gammel. Jeg lærte det når jeg var 10. Oh my god! Det er egentlig ikke så vanskelig heller. Skal vi ta noe? Ok, nå skal jeg stå på høyre siden. Dette er høyre siden. Skjønner du? Bra, da vet du forskjellen. Jeg er stolt av deg. Ja, dere går alltid med det til venstre her nærmest. Jeg skjønner ikke hva dere driver med. Oh my fucking lord. Skal vi ta noe? Heyo! Nei, skal vi ta noen pust i bakken snart, kanskje? Jeg lurer litt på om vi skal ta noen pust i bakken. Og derfor hoppet jeg tydeligvis ned. Nei, det er her vi skal hoppe ned. Ok. Ja, hva tenker dere? En liten pust i bakken. Og du vet hva det betyr, Even? Ja, selvfølgelig. Vi skal ut og suge, vi. Nei, det betyr å hoppe ned, og så klep alle sammen, da. Ja. Kommer snart, derfor... Jeg står opp i søpel, da. Ja. Kommer snart. Ok. Da prøver vi igjen et eller annet liten pust i bakken. Nå klarer vi det, gutta. Nå klarer vi det. Jeg føler det på meg. Jeg har en god magefølelse nå, altså. Vi kan klare det nå. Jeg kan føle det. Nå klarer vi det.
Oh, fy flate. Ok. Vent, vent, før vi går, før vi går. Nå la oss bli enige her. Når går vi? Nå er den høyre nærmest. Nå er den venstre nærmest. Ser dere det? Nå er den høyre nærmest. Ja. Ja. Når den høyre er på vei mot, da hopper vi. Ikke når den er nærmest. Når den er på vei mot oss, da hopper vi. Ok. Okay. Så, vi må gå nå. For meg så er det alle dette her borte. Hva faen? Jeg skulle egentlig, jeg skulle brukt 3-2-1. Ja, jeg tror nesten, ja. Ja. Det er dumt å bare si nå. Jeg tror nesten, det var det jeg sa. Du tror nesten? Jeg bare tror nesten. Det er det tro handler om, det, Even. Ja. Ok, da prøver vi igjen. 1-2, hopp! Problemet var at den var ikke på vei mot oss. Den var liksom allerede der, og det var det som problemet da. Nei, den var jo ikke det. For meg var det. Det er noe synkeproblem her, altså. Ja, nei, jeg mener, jeg tror vi må ta det litt sånn. Litt sånn. Litt sånn. Even tror nesten, og du tar det litt sånn. Jeg tar det. Ja, det er bra det. Veldig bra. For nå er den det som er på oss, liksom. Nå er den her. Ah. Vi må bare prøve å dodge den, egentlig. Ja. Alle må prøve å dodge den individuelt. Vi må nesten bare prøve det. Vi må nesten bare stole på oss selv her, og ikke de andre. Ja, aldri stole på andre. Stol bare på deg selv. Ja, men jeg har dårlig selvinnsikt. Nei, faen! Dårlig selvinnsikt, og så detter jeg der. Nydelig. Nydelig. Det var også en måte å falle ned på. Og Misty, nå er du på do. Ok. Og vi har lagt en bru vi over her nå. Vi kan også prøve å gå to på hver sin side da, bare skute bortover. Hva er det som skjer nå? Hva er det som skjer da? Åh, jeg gjorde det for tidlig! Så bryr jeg. Ja. Sorry, det var... Kevin, gå på den siden her, Kevin. Sånn. Kom her, Kevin. Sånn, heng på den siden her. Så går vi bare bortover. Ja, men jeg begynner å klatre automatisk. Ok! Treffer han oss enda da? Nei, det var på grunn av at jeg dro skott. For dere så... Ikke dra i skott, da blir han glad. Jeg tenker ikke helt riktig, skjønner du. Ja, det er alltid sånn som... Vent da. Der da. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Åh, oh, shit. Ok. Nei, men faen, klarer du ikke dette engang? Herregud. Åh, herregud. Slutt å dra meg ned! Kevin! Daniel, stå stille da! Gå på hver deres side nå. Even og Scott går på høyre siden. Ok. Bare heng ned, vi prøver det. Wow! Ja, ok. Wow! Ja, det, ja, ok. Wow! Åja, såpass. Dette funket! Okay. Dette funket! Ja, det er jo flott. Ja, det var jo det jeg mente. Det funket det, okay, når en står på toppen! Det funket ikke. Jeg sa vi skulle henge på hver side, for vi var fucked uansett. Det hjelper ikke hvis en klatrer opp. Ok, dere. Fattig. Oh, fuck. Ikke ennå! Jamen, vi skulle ikke dø ennå. Skulle ikke dø ennå. Vi skulle ikke dø ennå, nei. Ah, Misty, nå bæsja du, ja, ok. Jeg hørte det! Oh, shit. Hørte du det? Men det var så liten... Nei, da, hun gikk ut av dassen. Å, ja, da var det noe annet jeg hørte, men jeg hadde fått dabbe hvis det faktisk var den lyden. Ja. Jeg tror ikke du hører det, altså. Han på dabben, det var sånn skikkelig fjert, liksom. Jeg hørte det! Ok. Hva faen er det? Hvor langt hopper dere? Kevin! Heng ned. Heng lenger ned.
Problemet er at Scott er for lavt nede for at jeg kan henge lenger ned. Sånn. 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 Oh shit. Ah! Oh my... Den vil virkelig ikke la oss gjøre det der. Dette funker! Ikke hopp. Hopp. Ai, ai, ai. Ja! Oh my god! In theory, it works. Stopp! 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 Hva? I need to calm my brain! Jeg har vondt i kroppen. Calm my brain, som om vi tenkte så mye når vi gjorde det der. Okay, okay. Vi ble bare kastet over, vi. Ja, så... Uptown! Uptown girl! She's been living in a right-way world. But she never had an upstreet guy. Backstreet guy, men det. Okay. Ja, mister noen bæsjen din stinka. Hva er det du har fire mist i det siste dagen? Bæsj. Hun fikk akkurat våt for, men hun har ledd på tørr for en stund. Ok, vi må lande opp på toget, for her er det lett å skli, ass. 3, 2, go. 3, 2, go. Land opp på toget, for her er det jævlig lett å skli. Ok, det gikk fint. Jeg liker hvordan du sier det er jævlig lett å skli, så går du på den kratteste siden. Jeg vet ikke. Jeg prøvde å lande akkurat på toppen. Ja, nå roer vi oss litt ned, for nå ligger folk litt bak her. Der, ja. Er det Ian McKellen? Ja, det hadde de budsjett til i dette spillet. Ja. Det var det alle penger gikk til. I am a voice in chain together. Nei! Hjørner! Fuck. Dere liker å ta risikoer her, ass. Jesus Christ. Risiko? Risiko? Ikke risiko? Dere liker å ta risikoer her. Åja, skulle vi opp på? Nei, ikke egentlig. Ok, rolig nå, rolig. Hva er dette for noe rør? Rør E? Nei, what? Rør 2, Daniel, du må opp. Ja, jeg hoppet jo rett over. Ja. Hadde jo falt rett opp i lofa. Baby tap. Baby knife. Wings! I don't see the wings, so you have to lead to the wings. Flyer vi hvis vi hopper ned nå? Nei. Flyvær hvis vi hopper her ned nå. Oh, fuck! It's fine. It's fine. Ok. Hopp! Jeg så ikke det hull. Jeg så ikke den sprekken, jeg. Oh, fuck. Hjelp. Ja, men jeg får ikke dratt deg opp en gang. Hjelp, jeg faller for alltid. Hjelp. Der, ja. Gud, bedre. Nei! Der, ja. Ok. Det er kanskje lurt å time det og gå rikt, da. Gå rikt, da. La oss gå rikt! Problemet er at vi har jo denne timingsdriten, da, ikke sant, Daniel, du husker det. Ja, men det hjelper jo ikke når denne her beveger seg. Vi burde gå denne veien her som gjennomgår, faktisk. Men timingen hjelper ikke når ting beveger på seg. Nei, det er rar synking og sånt, så det... Ja. Men det var derfor jeg prøvde å gå igjennom så langt jeg kunne, fordi at det er tynt nok til at det kan komme seg igjennom noe. Ja, men da drar du med deg meg også. Så det hjelper ikke. Hvis du står nærmest, så går du. Du er festet fast i meg, du vet det. Ja, men hvis du står nærme meg, ikke sant? Jeg er i enden, det er jeg som må gå først. Jeg er even.
Se. Måtte du gjøre det på bevis nå, Kevin? Seriøst? Daniel, hvor er det du skal? Jeg skal bare få han opp igjen. Ja, han er oppe. Ok, men da... Even må gå først. Og så meg. Scott. Så ikke gå likt, okay. Bare gå en av gangen. Ok. Sånn, det funket der. Oi, what the fuck? Okay. Jeg hoppet kjempehøyt. Okay. Det er liksom samme greie som gay, bare med gay i stedet for. Gay! Gay! Having a wonderful time! Hva var det? Living in the sunlight, loving you. Nei, det er det samme som jeg har holdt fast. Okay, wonderful time! Jeg vil! Yeah. Okay. Nei, hvorfor får ikke jeg gjøre det? Det kommer flere. Åh! Oh! No! Wee! Nå ser vi hvis jeg slipper spacebar nå, jeg. Ja, det ja faen det. Nothing is too spicy for me. Except my spicy meatballs. Åh, ok. Denne her er vanskeligere enn den ser ut som, denne driten her. For det er alltid noen som... Downtown, boys! Kom igjen, der da! Dra meg! Ok, nice. Nei. Jo. Nå. Jo. Ups. Jeg kom bort til T, og da åpnet jeg chat-menyen. Tilbake. Okay, nå. Jeg måtte bli kvitt den. Ok, er du klar? Nice. Jump. Jeg visste ikke hvor vi skulle, men nå visste jeg. Jump. Økle følger deg, Ulvi. Ok. Å nei. Her må vi gå likt, tror jeg. Yep. Nå. No. Jeg kom nesten fram. Karusjell! Vent litt da! Få oss opp! Yes. Du må trykke fremover, Eben, for å... Jeg gjør det! Der! Hvilken knapp er fremover, ja? Ok... Nei! Jeg gikk... Men i helvete, Eben! Jeg gikk for langt bort! Eben bare E! E! Men i helvete, Eben! Jeg går for langt tilbake! Jeg er redd for å hoppe for langt, og så går jeg litt tilbake, og så går det for langt. Kan vi... Sånn! Det er mye bedre. Er det kvegerne? Vent, ikke hoppe tidlig! Ok, dere vet ikke. Hvem vil henge? Jeg vil henge. Ok. Da må du og jeg opp, Daniel. Alle som går opp, det er bare gjenste ting å henge. Henge! Hæ? Skal vi henge? Åja. Sånn. Hæ? Jeg skjønte ikke hva som skjedde igjen nå, men nå skjønte jeg. Åh. Kan du slutte å hoppe for tidlig, Kevin? Nei. Skal vi gjøre det til å lese opp? Nei, jeg... Bakken forsvinner. Oh, shit. Det er det som skjer, Kevin. Var du ikke datt, eller?
Nei, det skjer ikke noe jeg trykker i. Du må se på... Du må se på, ja, så må du se på den du skal dra. Det visste jeg ikke. Det er ingen som har sagt til meg. Nei, det var ingen som sa til meg, eller jeg fant ut på noen måte. Hæ? Ok, greit! Vi klarte det, gutta! Greit det! Vi klarte det! Yay! Shakefoot, det kom litt flibelig, tror jeg. Ok, vel... Å, det her er så gjenbruk av ressurser. Eller, ja. Bra jobba. Sånn. Dette så bra ut. Ser ut som en jævla krabbe. Ja. Human Krabby Pied. Krabby Pied? Krabby Pied, da? Krabby Pied. Ja, det sykker godt, da. Ja. Det hørtes jævlig digget, faktisk. Ja, bare krabbeklo-kjøtt, liksom, i kebab. Ja, det hørtes jævlig digg. I kebab, så, i stedet for kebab-kjøtt, tenker jeg da. Ja. ikke i kebab, det tror jeg hadde vært jævlig. Nei, altså, det er ikke i kebab, nå mente jeg i stedet for... Du blir som krabbeburger, ikke sant? Ja. Stopp. Oh my god. Kevin, ikke gjør det som kødd på slutten nå. Dere er så cocky, begge dere to, og det kommer til å smelle dere i trynet. Cocky i trynet? Dere har kokk i trynet, begge to. Kokkene, kokk i trynet. Er det Frogger? Ja. Don't go yet. Don't go chasing waterfalls. Kan vi prøve å holde oss sammen sånn at vi ikke...